Herre president, når proposisjon 102 L legges frem for Stortinget, så handler det om endringer i arbeidsmiljøloven, folketrygdloven og forenkling av regelverket for oppfølging av sykemeldte arbeidstagere. Regjeringen har som mål å få flere i arbeid, fordi arbeid har en egenverdi for den enkelte, men også samfunnet. Arbeid betyr at hver og en bidrar til å bygge Norge sten for sten. Samtidig er det også mennesker som er en del av det ordinære arbeidslivet som kan møte hindringer som gjør at de senere blir sykemeldte. Det er en utfordring for den sykemeldte, men også arbeidsgiver. For den sykemeldte fordi man faller ut av arbeidslivet helt eller for en periode. Men også for arbeidsgiver fordi viktig kompetanse blir delvis eller helt borte i samme periode. Derfor er IA-avtalen som ble inngått 4. mars i år så viktig. Fordi den skal legge til rette for gode arbeidsrammer på arbeidsplassen, men også fjerne aktivt de hindringer som gjør mennesker syke. IA-avtalen er bakgrunn i en tradisjon for samarbeid og tillit mellom myndigheter, arbeidstakere og arbeidsgiver i Norge. Avtalen bygger på en felles erkjennelse av at arbeidsplassen er den viktigste arenaen for inkludering og at tidlig aktivisering av sykemeldte og iverksettelse av tilretteleggingstiltak på arbeidsplassen vil bidra til å forebygge og redusere sykefravær. Det viktigste er samhandling på arbeidsplassen, ikke skjemaer og sanksjoner. Målet er å bygge tillit mellom arbeidsgiver og den sykemeldte. Forenkling og mindre byråkrati i oppfølging av sykemeldte arbeidstagere er også regjeringens mål for å frigjøre ressurser både på arbeidsplassene og i arbeids- og velferdsetaten. Målet er lavere sykefravær, høyere avgangsalder og økt integrering av mennesker med nedsatt funksjonsevne i arbeidslivet.